Jeg vil merke til å bare ta ned ekselene, og vi er tilbake igjen på PowerPoint. Momentan avskrift. Som sagt, ikke lovlig, men merker dere da differensen som oppstår her, er basert på at avskrivningene skal aktiveres, altså U0 skal aktiveres, og så avskrives på et senere tidspunkt. Dermed så må dere bare innsjå det at i stedet for A-S der i starten, så vil avskrivningene komme inn i IT. Så jeg er nødt til å flytte avskrivningene spesifisert, ikke lenger hjelp av en S, men en avskrivning må inn i de forskjellige årene sin kontantstrøm. Det ser da slik ut. Så det jeg sitter igjen med, det jeg betaler i skatt, det er I minus AV. Og så må dere gjerne ta T som fotskrift for å finne riktig O. Men dette gjelder generelt, hvilket som helst O. Så jeg trekker fra avskrivningene før jeg beregner skatten. Og da er ikke avskrivningssatsen. Nei, det er avskrivningen. Altså denne kurven her, på de forskjellige tidspunktene utover her. Så innbetalingsoverskudd etter skatt blir da I minus det jeg betaler i skatt. I den klammen da. Så dette klammen, det som står i klammen, går til staten. Jeg omskriver litt. For jeg er gunstig for meg selv, ikke sant? Så jeg omskriver litt ved å løse opp den parentesen. Og så får I minus, så legger du merke til at jeg tar ut full skatt først. Minus I ganger S. Og så legger jeg til igjen skatt. Avskrivningene som jeg, ja, skal si. Jeg legger til igjen skatten på avskrivningen. Hva er det? Ja, det er sparet. Vi har fått lov å avskrive. Dermed så er det delt opp i to ledd. En først inntekt. Betaler full beskatning. Legger til igjen det jeg tjener. Vi har fått lov å avskrive. Det gjør jeg så enkelt. Enda enklere ved å sette opp I. Og så setter jeg 1 minus S. Det er to første leddene. Og så legge til igjen S gange AV. Dette er en veldig fin måte å gjøre på. For da får jeg også muligheten for å ta en evigvarende kontantstrøm på S-en. Avskrivningene. S gange AV. A perpetuity. Og må ikke dere bli forvirret. Så jeg har faktisk i dette tilfellet bare sagt at avskrivningene har lyst til å isolere. Og jeg isolerer det ved å se på hva jeg kan spare av skatt ved å få lov til det. Men nå må jeg også passe på at jeg må betale full beskatning av inntjeningen min. Og det jeg har gjort her i det siste og nederste leddet er lik. Ok? Noen som blir forvirret nå? Dette er litt viktig at jeg får dere med dere, fordi dette vil jeg bruke senere. Det er sånn måten jeg kommer til å bruke dette på. Bare pass på at jeg har med meg alle leddene, men jeg bruker henholdsvis minus og pluss her. På en litt annen måte enn det dere generelt sett og normalt sett tenker på avskrivninger som. Så i stedet for å trekke fra, så legger jeg det til. Så det har jeg da nettoen over i. Jeg har bare sett rett opp som U0. Det er full investering. Jeg får ikke lov å få noe. Jeg får ikke spare noen ting som helst. Jeg må aktivere den der og så avskrive. Så det jeg sier første leddet da, opp til lille N, er da IT1-S. Full beskatning.
Stemmer. Og så legger jeg til igjen den evigvarende formelen for avskrivninger. Perpetuity. Og dette er en veldig fin måte å jobbe på. Fordi da blir disse her formlene og disse måtene å jobbe på veldig enkel. Så jeg gir katten i disse 15.000. Og la det bare ligge ute. Det har ingen betydning likevel. Og så lar det gå i evig tid. For det er det korrekte. Sånn du skal gjøre. Sånn. Så flytter jeg bare unulova. Altså sett nova din lik null. Og da får jeg også internrenten. Så jeg har både vist nova din og internrente her. Med den justeringen som avskrivningen er med for. Så avskrivningen er i dette tilfellet med for rett og slett at jeg sparer skatt. Først betaler jeg full beskatning, 1 minus S på IT, og så har jeg et eget ledd for spart skatt av avskrivningen. Ok. Da er det enkelt for meg neste trinn. For da kan jeg bare sette det rett inn. Vi legger merke til at vi tar med oss en investering på 15.000, 4 år. Innbetaling hvert år på 6.000, 25% avskrivningssats. Og hvis du ikke tar med skatten, så finner dere en internrente på 21,86%. Sjekk det. Men du har ikke tatt hensyn til skatten. Så tar jeg hensyn til skatten. Og dette er en ting som dere kan fra før skatt. Avkastning etter skatt. Legg ned merke til først. Første leddsummen opp til år lille n, 4, er da IT 1 minus S. Full beskatning av innbetalingene. Det vil si i dette tilfellet med 28% skatt, så har vi da full beskatning. Det vil si vi sitter igjen kun med 72% av inntjeningen vår. 28% forsvinner. Så sparer jeg, for hver avskrivning jeg får, så sparer jeg 28%. Så da ser dere med en gang at du vil gjerne ha avskrivningene så høye som overhovedet mulig. Men det, avskrivningene er jo en konsekvens av unull, så man passer dere. Så da blåser du den opp også. Og dermed blir også med for at investeringene blir negative. Så vi må se på dette i en balansert form. Så det eneste som er viktig for oss, det kan du ha lov til å avskrive. Ser dere nå hvor viktig avskrivningssatsen er? Så det å få lov til å avskrive til 30% i stedet for 20%, det har en enorm effekt. Så jeg setter bare inn 15.000, sum opp fra 1 til 4, 6.000, full beskatning. Bare legg på hvert år. Pass på at den nedskonterer, i dette tilfellet med ro, det er internrenten, så vi skal finne internrenten. Og så får dere et siste ledd her. 28% ganger med AV1. Hva er AV1? Jo, det er avskrivning i året 1. Så hva fikk jeg da? Jeg har lov å avskrive med 25%. 25% av 15.000 første år, det er 3.750. Jeg slipper å tenke mer. For denne går i evig tid. Nå tar jeg ro pluss avskrivningssatsen. Så bruker jeg lineær interpolasjon og setter i henholdsvis 10 og 20% ro og finner den til å være cirka etter skatt, som jeg har sagt, er 14,72%. Så hvis dere vil bruke her, så kan dere godt bruke ro
og så R fotskrift. Pass på at dere får med dere at dette er etterskatt. Internrente, etterskatt. Så enkelt kan du gjøre. Så elegant er det måten å gjøre det på, og så måten er helt korrekt å gjennomføre det på. Det er første alternativ. Alternativet som gir dere litt mer arbeid. Kanskje mer intuisjon, kanskje. Vet ikke. Det er opp til dere. Den kommer her. Jeg setter den opp i en tabell. Samme eksempel. Se først på de 6000. Investeringen som er samme. Levetiden. Samme. Avskrivning, skattesats og så videre. 1, 2, 3, 4, 5. Nei, et ord mer her. Tar vi avskrivningene. 3750 første, så tar du en minus avskrivningssatsen i år 2 fra 3750. Det er 2812, som så går ned til 2109. 1582. Sjekk tallene. Og vi legger merke til at den går i evig tid. Hei, hei. Har jeg fått med meg alle ledda her nå da? Nei. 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 Jeg er ikke ferdig å avskrive. Det vil være et restledd av avskrivningene 1 år frem. Det må ikke dere glemme her. Det vil være i evig tid. Så tar jeg med meg resultatet etter avskrivningene. Beregner skatten. Resultat etter skatt blir da resultat minus 630-620. Så legger jeg til igjen avskrivningene. Pluss avskrivningene. Så avskrivningene for ikke utbetalinger må betales til, må innføres i kontantstrømmen på nytt. Så det gjør jeg her. Egentlig, så det enkleste er å bare ta de 6000 minus skatten. Så har du også 5370. Men må gjerne følge rekkene mine nedover. Bare pass på pluss minus. Ok? Det skulle ikke være noen dilemma her. Men som sagt, det enkleste er kanskje bare å ta rekke 1 og trekke fra rekke 1, 2, 3, 4. Da får du rekke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det er nok med å finne skatten. Og skatten som du betaler, den må trekkes fra kontantoverskuddet før skatt. Men gå gjennom linjene. Da har jeg passet meg for en ting. Jeg har en restverdi i år 5. Den er ikke avskrevet. Det er 3559 da. Det skal jeg avskrive i evig tid. I etter år 5. NB det siste da. NB. Og nå må dere forstå hva jeg er. For nå skal jeg beregne igjen internrente. Og nå skal jeg gå gjennom hvert ledd. Og da får jeg med meg følgende. Først 15.000. Og så det første 5370 frem til 4652. De kan vi. Det er gjerne da. Men så kommer siste leddet. Og det er restavskrivningen. Så jeg tar restverdien.
1 og 5. Det er 3559, den er funnet ut. Men hva jeg skal skrive den på? Jo, jeg skal skrive den med 25% i år 6. Så jeg finner AV 5 her. Det er de to første leddene i den brøkken her. Så ganger med S på den. Det er det sparingsskott. Etter at prosjektet er slutt. Så må jeg passe på at jeg tar evigvarende formål på den. Det er etter skatt pluss avskrivningssatsen. Den var 0,25. Jeg kan godt skrive bare av VS. Avskrivningssats. Den er evigvarende. Men så kommer spørsmålet. Hvilket tidspunkt er vi i nå? Vi er på slutten av år 5. Så hva gjør jeg? Sett den tilbake til tidspunkt 0. Eksempelet, det første beløpene, har jeg satt opp her, 5370, 5100, 4652, og det er 249,17, det er da den oppå der. Så det er bare henvist med en pil tilbake. Merk dere at den er ikke neddiskontert til tidspunkt 0, så den 1 pluss n der mangler. Så det er 249 sånn perpetuity, og er plassert i riktig årstall i år 5. Jeg må neddiskontere den også, 1 pluss r opphøyd i. Sånn. Så den blir 211, og så neddiskonterer jeg de andre leddene, og jeg får dermed en overdi på 0. Hvorfor det? Jeg bruker internrenten. Så ser dere, benytter internrenten funnet ovenfor på 20,76. Og så har jeg satt den inn i den tabellen nedenfor. Ikke den første. Neddiskontert betalingsstrøm. Legg merke til at det der er brukt internrenten. Og da skal nåverdien bli null. Du må gjerne bruke en annen internrent hvis du ville enn internrenten. For eksempel 10%. Ja. Da er jeg ferdig. Det er et moment som ikke vi har fått dekket så langt. Det eneste er det, hva skjer skattemessig hvis du selger anleggsmidler ved levetidens slutt til en positiv verdi. Den må vi behandle altså. Husk på at du får restavskrivet etter år 5. Hva skjer hvis du selger noe også og får positiv utbetaling etter år 5? Den skal vi også dekke. Den kommer straks. Men ellers er alt dekket. Jeg foretrekker alltid den her. Den er faktisk enklere, for da slipper jeg å ta hensyn til spesielt det som skjer her i det leddet der, for det kompliserer. Og jeg får alle vanskeligheter, absolutt alle problemstillinger, alt får jeg inn i den formelen der, eller det oppsettet der. Det er ingenting jeg unngår. Men det er litt opp til dere. Hvis dere synes den tabellen er viktig, så gjerne for meg.
Men den er vekkastet tid, altså. Totalt vekkastet tid. Så med meg et lite moment her. Hvis dere ser nå at skattesatsen, se at den er ikke nødvendigvis 28%, sånn som jeg har beregnet på her. Den avviker litt fra 28%. Og hvorfor det er? Ja, det er at du endrer på avkastningen før og etter skatt. Så SE er effektiv. Det er rett og slett før skatt minus etter skatt delt på før skatt. Så den justeringen er ganske grei å ta med seg. Her i dette tilfellet så hadde vi 28,649, 20,76 og 28,64, 27,52 og 27,5. Så generelt får vi at R er lik P1 minus SE, effektiv skattesats. Og det gjelder for realinvesteringene. For finansinvesteringer så slipper dere å tenke på SE. Sant? Der er 1 minus S. For realinvesteringen, på grunn av avskrivningene, så får du forskjell. Og da ser dere at SE er avhengig av levetid, profil på innbetalingsoverskuddene, investeringsutgift, omløpsmiddel, anleggsmiddel, delt på anleggsmiddel, altså pass på omløpsmidlene her, altså arbeidskapitalen. Skattemessig over- og undervurdering av omløpsmidler, det er en mer sånn skattemessig sak, så det ser ikke dere sånn øyeblikkelig, så det er heller ikke viktig. Avkastning, restverdi og beskattning, S, størrelsen på den, og selvfølgelig hvis du får utsatt skatten din, skattekredittid. Det er jo alltid litt skattekredittid i Norge, men det er for bedriftene som må ha forskuddsbetale i april, nei, februar og april, hvis du er et aksjeselskap. 15. februar, 15. april, tror jeg. Mm. Når R er lik P, så er da S lik SE. Kun når skattemessig avskrivning er lik desinvesteringen, kapitalfrigjøringen, så er dette stemmer det. Derfor så måtte, hvis vi skulle få dette til å stemme, så måtte vi altså få avskrivningen til å stemme med reduksjonen i nåverdi. Og det kan vi si at skattepliktig inntekt er lik virkelig inntekt. Og prosjektets virkelig inntekt er bunden kapital først i første, ganger den førskatt P. Jeg kan vise dere et lite eksempel. Igjen, så ikke ta dette så tungt, men det er greit å vite. Jeg har sett kapitalfrigjøringen her på et lite eksempel. Så i stedet for å ta saldoavskrivninger, så måtte avskrivningen se slik ut. Så det må være lik kapitalfrigjøringen, men være lik avskrivning. Så det er jo gjort da. Det vil si at vi har 250 og 400 respektive år, så renteavkastning, investert kapital, renteavkastning som vi har med oss, og innbetalingsoverskudd, 250. Så du kan se sikkert hva jeg hentet disse tallene fra. Så renteavkastningen må trekkes fra innbetalingsoverskuddet. Da får du 160,5, og du får kapitalfrigjøring. Så du må betale renter, ikke sant? På det du investerer. Det du har igjen da, er kapitalfrigjøring. Og sist så, når du har betalt, nå har du igjen 339 etter 160,5. Her sjekk at det blir 339,5. Så får du 400. Får du rente på det, 30,8, som gjenstår. 400. Må du trekke fra deg 60,8 fra deg 400. Da får du kapitalfrigjøringen. Summen er lik 500. Der ser du også at i stedet for saldoavskrivningen så ikke blir lik U0, så har vi fått en her en avskrivning som er lik U0. Da blir S lik SE. Men først da.
Her har jeg satt den opp. Så legger dere merke til da at R er lik 12,88. Og vi kan sette inn R er lik P1 minus S. Sette opp P lik 17,9, 28% skatt. Stemmer. 12,88%. Begge to. Så det er ene måten å få det lik på. Ellers får ikke du likt. Sorry. Dette er ikke lov. Har du dessverre ikke lov til i norsk lovgivning. Du må bruke saldoavskrivning. Så. Det vi ofte kaller den her. Måten å gjøre det på som står her. Den der. Dette kaller vi avkastning på totalkapital. Der må dere gjerne notere dere. Og da legger dere merke til totalkapitalen. Den inneholder både egenkapital og gjeld. Så jeg er ikke interessert i å vite om finansiering i hele tatt. Og hvis du bruker totalkapitalen, så slipper du å ta hensyn til det. For all renteberegning og sånne ting skjer ved hjelp av neddiskonteringen. Du slipper å ta hensyn til det. Men, nå kan det være av en interesse av at du ser kun på egenkapitalen og behandler gjelder separat. Gjelder er jo en hvilken som helst annen post. Du må betale en viss rente for det. Så hvorfor ikke trekke den ut? La oss gjøre det. Så nå ser jeg kun på, i dette tilfellet, så nå ser jeg kun på egenkapitalen, og da må jeg trekke ut separat gjelder. Slik at jeg får med meg både rente på gjelder og to avdrag. Så jeg må trekke ut to komponenter. Så merker vi oss også følgende. Hva er det som skjer med rentene? Ja, du foretrekker de fra deg på skatten. Men må ikke dere bli bekymret for hvorfor gjorde ikke jeg det på totalkapitalmetoden? Nei, du slipper å ta hensyn til det. Du trenger ikke tenke på det. Det skjer automatisk. Det er korrekt det vi har gjort. Men i kapitalmetoden så må renta tas hensyn til. På gjelden. Renta på gjelden. Så her har vi da en kun EK-andelen. Det man merker dere her. Det er det du investerer. Så hvis du skal investere i et fond for eksempel, og bankene tilbyr deg gjeldsfinansiering på resten, så la oss si at du betaler 10% av det, og resten er gjeld. Så husk på at avkastningen du skal beregne på, det er det du har skutt inn. Ikke det banken har finansiert. Og her var det da han Røgen diskuterte med DNB. Husker dere han oppe av Røgen? Han var en god del i avisen i fjor. Kanskje var tidlig i år også. Han ga inn, han la vel inn en 500 000, og så gikk banken inn med gjeld. Han fikk den betraktningen som ligger der. Så vi kunne regne nøyaktig på hva han hadde fått ut av den investeringen sin. Men det er greit, vi har det som et eksempel. Så pass på EK. 2. Renten er fradragsberettiget. 3. Avdrag og rente betales til kredit 2. Og ingenting med egenkapitalen igjen. Hva er kredit 2? Ofte en bank, ikke sant? Så vi har definert renta, vi har definert avdrag og avskrivningen som før. Skatt. Jeg legger nå merke til at jeg har fått trekk fra R også. I tillegg til avskrivning. Må ikke dere tro at dere har gjort feil før? Nei, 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 nei. Dere må inn med renta her bare. Så eierne disponerer hvert år 10. Ja, der får du IT. Full inntjening. Så får du trekke fra renter og avdrag. Nei, renter og avskrivning. Unnskyld.
så betaler du skatt. Der står I minus R minus A, V, T, gang S. Minus at du må selvfølgelig I kontantstrømsmessig betale både renter og avdrag av det til kreditor, bank. Men så omskriver jeg. Nå legger dere merke til at jeg tar med meg I minus R gang S. Ja, det går fint. Og jeg beholder R pluss ADT. Men se hva jeg gjør I siste ledd. Jeg tar og ser fortsatt på hva jeg sparer I skatt ved hjelp av avskrivningen. Så den endrer ikke. Den beholder. Som før. Så derfor jeg bruker evighetsformel og alt mulig sånne ting. Ikke sant? Så det ingen nye komponenter her uten at du får kontantstrømseffekter av gjeld og renta. Så pass på at U0 inneholder kun EK. Ikke totalkapital. Kun EK. Egenkapital. Generelt dermed, som før. Men legg merke til nå at jeg har med meg R I S, I første ledd. Stor R altså. Minus. Han må trekke ut renta pluss avdrag som han betaler til bankene. Til kredito. Siste ledd som før. Flott. Ja, men da kan jeg gjøre det på samme måte som jeg gjorde I sted. Men jeg skal vise deg på begge måtene her også. Merker du ikke jeg gjør det på begge måtene? Først. Den der. Først. Eksempel. Den første etter skatt. Legger merke til den første oppe der. Det totalkapitalmetoden. Så den øverste halvdelen av den siden her da totalkapitalmetoden. Sjekk! Bruk penn. Bruk linær interpolasjon. Så bruker jeg EK. Siste halvdel. Da får jeg noen ekstra ledd her. Men dere ser at siste leddet det samme. Men legg merke til at internrenten der med fotskrift EK. Og ikke R. Så jeg legger spesielt merke til det, og så legger dere merke til at de tre første ledder der, da først innbetalingene, minus skatt, altså etter å få lov å trekke fra rentene, minus det man betaler renter og avdrag. Og igjen neddiskonterer med 1 pluss R, og så legger dere merke på EK, og det kan da være internrenten som vi ute etter. Og her får jeg en internrente på 43,7%. Hvorfor den så høy? Husk på at vi hadde den foregående, hva var internrenten der? 20. Den 43%. Hvorfor den så høy? Ja, dere ser det der oppe på skjermen. Gjeld billig. 8%.
Sjekk tallene. Alternativ. Innbetalingsoverskudd. Avskrivning er 30%. Får du skatteresultat? Finn skatten din. Hva gjorde vi dette på? Det er 1. Pass på hva som står øverst der. 1 punktum totalkapitalen. Så det er som øverste halvdel på foregående side. Det er akkurat det vi har gjort før. Pass på det siste leddet der. Ikke sant? Og så neddiskontering i 3 år. Totalkapitalen. Så jeg har brukt totalkapital. Nå skal vi se på. Egenkapital 2. Der kommer det. Innbetalingsoverskudd. Legg merke til at jeg har fått renten inn. Trekker fra avskrivningene. Så får du skattepliktig resultat. Skatt. Se når han faller litt. Resultat etter skatt. Legger til igjen avskrivningene. Trekker fra avdragene. Legger merke til at jeg skal trekke fra rentene. Jeg skal trekke fra avdragene. Innbetalingsoverskudd. 2000. Minus skatt. Minus renta. Minus avdrag. Sjekk. Så får jeg da avkastning til eierne. Følg med at jeg nå har satt internrenten REK 42,55%. Lite grann enn annerledes, men det tar ikke så veldig høyt ut. Igjen, hvorfor er den avkastningen så høy? Jo, fordi gjeld er billig. Gjeld er bare 8%. Husk på at totalkapitalen ga en avkastning på 20. Den delte ikke mellom gjeld og egenkapital. Den så på hele kapitalen. Så når du får ta andel av gjelden din, eller totalkapitalen din, og sette inn som gjeld, så er det veldig gunstig. Og derfor så vil du se alle, stort sett alle selskaper har gjeld i balansen sin. Du ser nesten aldri selskaper som er 100% IK-finansiert. Gjeld er billig. Men det medfører også en viss risiko, husk på det. Dere må ha kontantstrøm som dekker rentene, eller så er det konkurs. Padef! Men det er jeg visst villig til å kjøre, ikke sant? Så da har vi lært av 2 metoder. Før og etter skatt. Både en totalkapitalmetoden og egenkapitalmetoden. Og det er kun, hvis du skal skille mellom det, så er det kun etter skatt det er interessant å skille mellom TK og EK. Ellers er det aktsomt. Men sjekk nå tallene mine, og gå gjennom det, og gå og følg tallene, tall for tall. Det eneste måten jeg kan gi dere innsikt på, og passe på at dere har fått inn riktige tall inn i de forskjellige boksene. Husk også avdragene slik som jeg har satt opp her, er da slik at det går over 3 år, så er det et lån på 3000. Det er akkurat det investeringen, andelen av det jeg har investert, som er gjeld. Så. Derfor 1200 hvert år, og jeg i løpet av levetiden på prosjektet betalt tilbake igjen også gjelden min. Så har jeg med meg avkastning på egenkapitalen, og forklarer hvorfor det skjer. Jo, det står her at lånerente etter skatt, fordi jeg får trekke fra rentene, så blir han enda billigere. For jeg får lov å trekke det fra på skatten. Han blir ikke 8%, han blir 5,76. Når jeg har 28% skatt. Han blir litt høyere når jeg har 20% skatt. Det er ikke så gunstig å låne lenger. Og den ser da slik ut i oppsettet at REK, hvis dere vil sjekke det, det er etter skatt for totalkapitalen,
R. Nå trekker du fra R, totalkapitalen, minus I, som er 8%, ikke sant? Og så må du ikke gange med gjeldsgraden. Gjeld over EK. Det er ikke gjelds, det er gjeldsgrad, ikke andel. Gjeldsgrad. Denne kan gå til uendelig. Den gjeld over EK, ikke sant? Hvis EK-en er veldig lav, så husk bare at den kan gå uendelig. Man kan gå til null, for da har du 100% EK-finansiert. Da er, ser dere da, at REK er lik R, hvis ikke du har gjeld. Helt klart. Det sier vel seg selv. Og du legger merke til at stigningsforholdet på den køven er differensen om R, som er totalkapitalmetoden, minus den I-en som du får låne til. Og når du hadde 20 og 8, så er det stigningsforholdet her 12%. Og derfor så vil bedriften her i dette tilfellet, hvis du er en god eier, og ikke du får en, og du får lov å låne, altså bankene forlanger jo noen sikkerhet, men hvis du får lov å låne her, så vil du låne maks, maksimalt, helst 99,99999%. For den avtar ikke heller. Den går rett opp. Men nå kan jeg si, dette er ikke praktisk mulig. For bankene setter krav til sikkerhet. Og dermed så får ikke du låne mer enn kanskje 80%. Det samme som det stiller bolig, egenkapitalkrav til dere som skal kjøpe bolig, ikke sant? 80% gjeld, 20% egenkapital må du minst ha. Hvis du er smart, så holder du deg innenfor 60%, for da får du enda gunstigere rente. Men husk på å kjøpe deg en jækla dyr bolig, slik at du får låne et ganske stort beløp på 60%, for da får du enda billigere rente. Ikke gjør det. Siste svaret var ikke sånn. Du bare går ut på viddene, ikke sant? Men det er riktig. Det er det som skjer i bankene. Det er mer du låner, det er billigere rente på det. Ok. Helt til slutt. Skal dere få noe å tenke på til i morgen? Det er dessverre slik at hvis du selger anleggsmidler, så får du en liten effekt av at du må betale skatt av det du selger for. Men du har en mulighet. Du kan nedskrive på resten av det. Så det skal jeg få lov å tenke på til neste gang. Jeg skal vise dere det er to inntektsføring av salgsverdien. Da må du betale skatt av alt. Da får du den formelen der. Jeg skal ta det igjen, som sagt, i morgen, helt i begynnelsen, slik at dere får kjenne igjen disse to ledder. For de som er interessert, så legger dere merke til at det er SV som er skattet fullt for, salgsverdi, 1 minus S, full skatt, neddiskontert, og så resten skriver jeg for all videre restverdien. Men, jeg kan la være å skatte for salgsverdien, og så nedskriver han på saldoen. Og det er smart. Det tjener du penger på. Jeg tar det igjen. I morgen. Men gjerne se på de to formlene. Og så kommer noen gode spørsmål. Jeg er tilgjengelig nå i en times tid fremover for å se på oppgaver og slike ting. For hvis dere har spørsmål og slike ting som det. Da er jeg her. Og hvis det er noen oppgaver dere vil ha sett på, gjennomgå, så gjør jeg det.